Da har jeg arkitekturert en leilighet, et toromsleilighet. Som jeg da har arkitekturert av tegning med interiørarkitekturdesign. Og interiørgrunnplandesign. Så da starter jeg da med soverommet der. Og der har jeg en ganske stor king size bed som jeg har da tegnet. Pluss litt skapplass på siden der. På venstre side. Det er da designet med interiør fra før, da, så hvis man vil ha det akkurat som arkitekturdesignen har skissert, så kan man godt ha det. Eller så kan man jo bytte om seng og det. Men det lureste er også å ha det akkurat som det er skissert, da. Så bak der har jeg da tatt dører inn til et annet rom, som jeg kommer tilbake til. Så har vi dør der ut til kjøkkenet. Et ganske stort kjøkken på 106 meter i andre agik Meter i andre meter. Angik i andre meter. Agikmeter i andre meter, ja. 106 agikmeter i andre meter på kjøkkenet. Så da starter vi der. Da har jeg da tatt et kjøleskap der. Og så benkplass der. Pluss to vask ganske tett om hverandre. Der er det litt skapplass. Så jeg har jeg tatt skapplass over skap. Pluss eh, liggeunderlag, skap plass. Og så skap underlag. Der har jeg tatt eh, en ovn, da. Så har jeg faktisk glemt eh, eh, Væskefyr over væskefyrhygienefyr. Men det kan man sette på, da, istedenfor å ha det skapet der. Og der har vi da igjen et stort skap som jeg har skissert. Så du ser da på kjøkkenet, som er på 106 i andre, at jeg hadde tatt seks stolbord også. Og så et teppe, da. Så det er allerede ferdigdesignet og ferdig ferdiginteriørt. Hvis man da vil ha det samme som designeren har arkitekturert og interiørt, så kan man ha samme bord, men man må ha et dataprogram, da. Som det er på Yahoo eller YouTube, da. Hvis man setter inn dette på dataprogrammet på Yahoo, så kan man da få det tydeligere frem, og få et mer kikkert skisser. Altså et tydeligere skisseverk, da. Som da blir mer livligere, da. Mer livlig av reality. Ja. Så har vi da gang her. Skoplass her. Og skoplass der. Så har vi da stuen her. Som er da ganske liten. Den er på 57 cm i andre. Km. Så der har du da sofa og så vegg. Plante, TV, teppe, dør ut. Så går vi tilbake til døren bak soverommet. Har du da et bad, da, med Badekar, toilett og så vask. Så hele leiligheten er da på kvadratcemeter i andre 69 meter i andre. 69 meter i andre er hele denne leiligheten på det. Toromsleilighet på én etasje.